Lenny Blanc. Jeg er i København. Klokka er rett over 9. Jeg fløy hit klokka 7 i dag morges. Det vil si at jeg var oppe klokka 4. Åh, så jeg er litt trøtt, skjønner jeg. Men jeg er her for Fashion Week. Og jeg tenkte jeg skulle ta dere med på det jeg skal. Jeg meldte meg på altfor sent. Så jeg har liksom ikke... Jeg har ikke alle showa, men jeg skal på 3 show i dag. Jeg skal på... Først nå på Morten Ussing, tror jeg det heter. Så skal jeg på Holsveiler, og så skal jeg på Tingoya. Og i kveld så skal jeg på en sånn Eurowoman ESL Beauty event. Og så skal jeg jo skifte et par ganger sikkert, og så skal jeg spise lunsj og litt sånne ting, og møte litt fine mennesker. Og så har jeg en dag i morgen også, så jeg tenkte jeg skulle ta dere med på hva jeg har på meg, og hva som skjer. Jeg har nå sjekket inn på Scandic Copenhagen. De lot meg sjekke inn tidlig, og det var sykt digg. Første show er nå klokka 12 om ja, litt under 3 timer. Så jeg tenkte jeg skulle gå ut, kjøpe noe drikke, kjøpe noe litt å spise på, for jeg er litt sulten. Få jobbe litt her på hotellet, skifte, og så dra til første show. Og så blir det nok nesten resten av dagen ute, bortsett kanskje et skift før i kveld. Så jeg bor i 17. etasje. Jeg skal vise dere utsikten. Se på det da. Den utsikten kan jeg leve med et par dager. Jeg har nå, skal vi se, jeg kan vise dere hotellet. Hotellrommet. Skal vi se. Ikke så stort, men her kommer vi inn. Rett her er toalettet, eller badet med en dusj og en vask. Og toalett selvfølgelig. Her har vi meg i dagens reiseantrekk, som er bare den skjorta fra Mango og jeans min fra Levis og bare et par sneakers. Og så videre inn her så er det her er rommet, seng, liten pult og veldig kult bilde på hele veggen der og utsikten. Så nå tror jeg at jeg skal komme meg med på butikk eller en 7-11 eller noe og så kjøpe litt drikk og sånn, for det er ikke noe minibær her. Jeg må kjøpe et eller annet spis på, for jeg er sulten og tørst. Og så komme opp igjen, jobbe litt, skifte og dra på første show. Sånn, da har jeg jobbet litt og fått meg litt mat. Og jeg har fått meg første antrekk, eller fått skiftet. Jeg har fått meg t-skjort fra Second Female. Skjort fra Just Female, som er litt gjennomsiktig, men det går over. Veske fra Nunabags, og de bootsene her fra Topshop. Så det blir dagens første. Jeg håper ikke det er alt på hjemmesviktig. Litt. Ja, ja. Same, same. Sånn er det. Nå skal jeg på første visning. Det er ganske varmt her, så kan jeg bli varm der, men sånn er det bare. For det er sammen løp liksom fra sted til sted, prøve å ta taxi, ta bilder, spise, løpe til neste show. Ja, så jeg rekker ikke å snakke med dere så mye innmellom, men jeg skal prøve å bli flinkere. Nå er jeg på hotellet, og jeg har vært på 2 visninger som dere så. Det første var Morten Ussing, som hadde sykt mye fine sånne hvite kjoler. Jeg elsker det. Og så var det Holsveiler, som er norsk, og som jeg selvfølgelig elsker, men som ikke er helt min stil, men jeg synes det er veldig gøy å se hva de gjør. Nå skal jeg bare slappe av litt her i senga. Og så skal jeg skifte, og så skal jeg på Stine Goya, og den gleder jeg meg veldig til. Jeg tror kanskje det må bli en løs litt kjole eller noe, for det er så sjukt varmt ute. Nå skal jeg bare ta meg noe å spise på, og så kommer jeg dit. Back here. Da har jeg fått skifte igjen. Jeg har på meg en kjole fra Second Female, og så beholdt jeg mangoeska. Jeg synes den var veldig kul. Til blant annet her, og et antrekk jeg tenkte å ha på i morgen. Så jeg valgte den, og så bare sneakers til. Så måtte jeg sette bort håret nå, for det ble litt lei av handløst. Så skal jeg ut i varmen igjen, og se, her inne er det aircondition, så jeg blir liksom vant til at det er litt sånn kjøligere. Og så kom jeg ut, og så bare setter jeg den. Nå skal jeg gi meg en taxi til Stine Goya, visningen.
Ja, ja. Det er kul det her. Ja. Det ble ikke så sent på meg i går. Jeg var vel her sånn i 11:30-tiden. Jeg var så sliten og trøtt, men det er ikke så rart etter en så lang dag. Nå har jeg dusjet og ordnet meg. Jeg hadde egentlig tenkt å trene på morgen i dag, men jeg kom ikke til nok opp. Sånn er det. Nå har jeg dusjet og ordnet meg, og så skal jeg gå ned og få meg litt frokost før jeg drar til første visning for dagen, som Hoffmann, og så skal jeg på Munte, som rett etter. Så det blir de to visningene i dag, og så skal jeg litt andre ting, og skal jeg hjem over etter hvert. Men først, frokost. Det er min kjempesjapp, hva jeg har på meg. Jeg har på meg rød og fjellbrøkklund, jakke fra Second Female, skjørt og t-skjorte fra Gina Trico, veske fra Sara og sko fra Sara. Og rosa solbriller. Nå må jeg løpe for å rekke taxi. Marie sitter ned og venter meg, så jeg skal ned og møte henne igjen. Så skal vi gå spille litt lunsj etter hvert. Og innom glasser, tror jeg. Og innom litt andre ting, gestusåpning og litt sånne ting. Så dere skal få være mindre. Nå måtte jeg hive meg jakka og ta på meg sneakers. Nå skal vi gå. Hei. Hei. Har du Instagram-pause? Marie? Intens Instagram-pause. Ok. Jeg glaserer mitt kjøpt på Danmark, men jeg er ikke Norge. Og så synes jeg så sykt på, så tenkte jeg også at jeg vil bare glasere Ilu. Ilu so much. Ja, faktisk. Veldig fornøyd med det. Er det noe som passer deg å lime inn en sånn der gråte? Se hva du legger ut. Show me! Jeg merker at jeg sitter sånn her. Det ser så jævlig morsk ut. Ok. Da-da-da! Jeg klarer å fokusere. Very nice. Nice. Du bare begynner å skifte til Norge nå, da. Jeg er sånn som ikke klarer å ha emojis. I story? Ja, det ser... I don't know. Ok. I can't. Ok.
Nu ser man den här. Så bara ta sån grammatisk check. Som dere kan se, så er jeg nå hjemme igjen. Jeg husker, det var det siste jeg viste dere, at jeg kjøpte meg is, tror jeg, ikke med det. Da var jeg på vei tilbake til hotellet. Jeg hadde kunnet gå på en middag i går hvis jeg ville det, men flyet mitt gikk 11. Da måtte jeg dratt den i 8.30 i tiden til flyplassen. Og da hadde jeg hatt en time på middag, så det droppet jeg. Så jeg dro tidligere til flyplassen, for så å finne ut, en time før flyet mitt skulle gå, at flyet mitt var en time forsinket. Når vi da kom oss inn i fly, så ble vi enda en time forsinket på grunn av uvær. Men vi kom oss heldigvis av gårde. Så jeg var hjemme 3:30, tror jeg var i sengen i natt. Sov til 9. Nå har jeg ordnet meg. Jeg har fått meg en kjole fra Replay, for jeg skal på Øya-festivalen med Replay og Bianco, som jeg er ambassadør for. Bianco også. Så jeg tenkte jeg skulle ta dere med på det. Nå har det nettopp regnet, men nå er det sol, så jeg håper at sola blir. Selv om det regner når jeg skal på Øya-festivalen. Så jeg skal ta dere med på det. Jeg har ikke sminket meg, bare ordnet håret, fordi jeg skal på styling først hos Brow Rehab, som jeg også skal ta dere med på. Så jeg skal få make-up der, og det er sykt digg. Så nå er det cirka en halvtime jeg skal dra. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg plukket på kjøben, for jeg plukket med litt sånn, bare et par ting på Sephora blant annet. Så jeg kan vise dere. Og så skal jeg frese rundt leiligheten og bare rydde litt og legge på mitt sengtøy og sette noen vask og litt sånne ting. Og så kommer jeg ut, og i kveld skal jeg på Britney-konsert. Så det er fullpakket dag, så dere skal få være med. Men jeg plukket så vidt opp et par, ja, noen få ting på Sephora. Det var blant annet tre ting i denne serien til Sephora, Coconut. Dette er dry shampoo i sånn liten størrelse. Og så er det Coconut Water Cleansing Wipes i sånn liten størrelse. Og det er en Coconut Face Mask. Super, super greie ting å ha med seg på reise, særlig sånn. Så man skal være borte bare en natt, så er det helt geniale. Jeg skal på telttur med mamma i morgen, kanskje de her må være med da. Så elsker jeg å lukte av kokosnøtt. Og så plukker jeg også opp en sånn hand cleansing gel, som lukter vanilje. Også veldig grei å bare ha i veska. Den her var jeg også veldig kjær på. Sephora sin melting shower gel med beach vibes lukt. Enkelt å se. Den oppfinner jeg. Sånn. Ok, det får jeg finne på. Men den lukter veldig godt faktisk, og den skal få lov til å vende til Spania til uka. Og så har jeg veldig lenge hatt lyst til å teste NARS sin Radiant Creamy Concealer. Så hadde den faktisk, jeg hadde tenkt å kjøpe den store, men den hadde det i sånn liten størrelse. Sånn veldig liten søtten. Så før jeg kjøper den store, så tenkte jeg at det var greit å sjekke om jeg likte den ved å kjøpe den lille. Jeg har kjøpt den i fargen Light Vanilla, Light 2 Vanilla. Så jeg håper at det er riktig farge. Jeg får ikke testet den i dag, for da skal jeg jo få make-up, men jeg kan teste den i morgen. Så da, sjekk med sånn liten størrelse å teste først. Og så har jeg Glossier. De hadde en sånn liten presentasjon nå under København Fashion Week, for de skal ha begynt å shippe til Danmark. De shipper jo ikke til Norge enda, men jeg var innom presentasjonen deres og fikk med meg en sånn liten pouch. Og siden vi var så leies for at vi enda ikke shippet til Norge, så var vi så heldige å få med oss et produkt, som var balm.com. Jeg fikk den i fargen, eller jeg fikk den birthdaybalm.com, som er den her. Og den er Universal Skin Savvy med litt glitter i. Den er så fin, og så har jeg hørt den er så god, så jeg gleder meg til å ha den her i veska og bare teste den. Og i den her ikoniske klassiske pouchen, så fikk vi ikoniske rosa pouchen, jeg tror det. Så fikk vi også en liten prøve på parfymen, og en sånn liten sånn pin. Så jeg krysser fingrene for at Glossier snart kommer til Norge og begynner å skippe hit også. Så det, jeg plukket ikke opp mye. Det var bare det, egentlig. Nå skal jeg få ordnet ferdig leiligheten her og komme meg ut før det kanskje begynner å regne. Ja, jeg skal ta dere med. Ok, så jeg tenkte jeg kunne vise dere dagens antrekk. Jeg vet det er litt sånn mørkt i det spillet. Prøv å lysne det litt. Jeg har på meg kjole fra Replay, og så har jeg øredobber fra Vermoda, smykke fra Syster P, tror jeg. Jeg har også veske fra Replay, belte fra Mars, og sko fra Bianco. Så det er dagens festivalantrekk. Jeg driver og lurer på om jeg skal sette håret mitt opp her bare. Vi får se, jeg har med strikk. Og bare helt vanlig rullende solbriller. Så nå skal jeg ut
ta med kamera. Det får jeg sikkert ikke med inn på festivalen, men da kan jeg i hvert fall legge det igjen ute der. Ta litt bilder og sånn, og så få litt make-up på det ansiktet her. Things we have to